der gjennom denne samlingen. Der, det er lov å bytte. Og dette er da årets første plastkrøpte samling. Den har fått titlen Trykk, design og gjenvinnbarhet. Så foredragene vi gjør i dag kommer til å handle om litt ulike perspektiver av det. Vi har ganske mange som deltar via Teams. Hvis noen av dere som da sitter på Teams har spørsmål, så kan dere skrive den Q&A-funksjonen. Og så besvares det enten direkte der, eller så tar vi det opp på slutten av samlingen. For alle dere som er i salen, så kan dere rekke opp hånden, og så skal vi se hvor mye tid vi har til spørsmål etter foredragene, eventuelt om det da blir til slutt. Så da er en sånn fin kastemikrofon, som det er viktig at dere snakker inn i, for ellers så hører ikke de som er på Teams det dere spør om. Og så er det litt tekniske problemer i rommet her, så jeg har funnet en cowboy-løsning som ser ut til å fungere. Jeg håper at det da fungerer som det skal. Og så får dere heller, kanskje spesielt dere som da ikke er fysisk her, gi beskjed hvis ting ikke fungerer, hvis bildet ikke vises eller lyd ikke er som det skal. Vi har et kjempespennende program i dag. Først så skal jeg ønske velkommen, det er jeg godt i gang med. Men jeg skal også gå gjennom rapporteringen til plastløftet. Etter det så skal vi få høre et foredrag på engelsk fra Christian Kichwani. Kichnawi, som da jobber ved OFI, Austrian Research and Test Institute. Og han skal snakke om safety, assessment of recycled flexible plastic for application in food and cosmetic packaging. Etter hans foredrag så skal vi få lov til å høre om farger til besvær av Ingunn Skrøder, vår fagansvarlig for materialteknologi. Og etter det så skal vi få høre om design, trykk og gjenvinnbarhet sett fra en designers perspektiv, muligheter og utfordringer fra Lars Skrøder fra Jordanes. Navnlikheten kan være et tema å diskutere over en kopp kaffe etterpå. Og til slutt så skal vi få høre nok et foredrag på engelsk, og det er da The Role of the Label in Packaging Recyclability by Blanca Brevia from MCC Label. Og så avslutter vi her med litt en enkel lunsj som serveres ut i foajeen. Og så har jeg et lite hjertesukk eller ønske, som da egentlig ikke er til alle dere som er her fysisk, men til dere som eventuelt har meldt dere på fysisk, men ikke er her. Fordi vi hadde over 80 påmeldte, og et sånn kjapt anslag sier at vi er under halvparten av de til stede. Og vi har full forståelse for at ting skjer, og at man ikke kan dukke opp, men hvis mulig, så er det fint å få beskjed så fort som mulig, fordi vi, i og med at det er matservering og sånn, så ønsker vi å redusere matsvinn, som innebærer at det er uheldig om vi bestiller mat til dobbelt så mange som det som kommer. Så et lite hjertesukk til neste gang. Og det gjelder selvfølgelig ikke alle dere som er her, for dere har jo dukt opp. Ok. Først, hva er plastløftet, tilfelle noen er her for første gang? Plastløftet, det er et løfte bedriftene tar til planeten, hvor man lover å jobbe med å øke bruken av resirkulert plast, unngå unødvendig bruk av plast og forbedre design for gjenvinning. Og så kan man love det uten å gjøre noe. Da har man i og for seg tatt plastløftet, men det er ikke noe ris bak speilet heller. Men så har vi det som da vi kaller å gjennomføre plastløftet. Og det innebærer at man ikke bare lover at man skal gjøre noe, men at man også gjennomfører noe og rapporterer inn til oss hva man har gjort, hva man har oppnådd. Og de som gjennomfører plastløftet, de er jo da de som får et diplom som de kan bruke og henge på veggen og bruke CSR-rapporter og veldig mange steder. Man kan ikke trykke det på emballasjen. Og det er også de som kan nominere seg til plastløfteprisen. Hvis noen av dere da ønsker å høre mer om plastløftet eller ta plastløftet, så går det an å ta kontakt med elisabeth@kron.no. Og så er det da slik at de som gjennomførte ting i plastløftet i fjor og ønsker å rapportere, der er fristen 28. februar, så den har vært åpnet en stund. Og nå kommer jeg på, det burde jeg sagt innledningsvis, at vi tar opptak av samlingen.
Og den tilgjengeliggjøres på Plastløft-siden i etterkant, og alle presentasjonene tilgjengeliggjøres også i PDF-versjonen i etterkant. Så, til rapporteringen. Skal jeg prøve å gjøre dette litt sånn fort og enkelt, men jeg bare tenkte å vise gjennom tilfellet det noen uklarheter, også at det da finnes et videoopptak av dette, så man kan gå inn og se etterkant. Her har jeg logget meg inn på min side, og da ser vi at det helt nederst på skjermen så står det Plastløftet. Eventuelt øverst står det rapportering. Hvis jeg klikker på en av de to, så kommer jeg til en side hvor jeg kan rapportere. Den øverste her står det da Plastløftet Grønnpunkt Norge AS periode 2024. Og der kan jeg legge inn hva jeg har oppnådd, eller min virksomhet har oppnådd i året som har gått. Første punkt er da økt bruk av gjenvunnet plast. Og der skiller vi mellom det som er i grønnpunktsystemet, altså plastretursystem gjennom grønnpunkt. Og hvor man kan da legge inn hvor mange kilo gjenvunnet plast man har brukt, og hvor stor endringen er fra foregående år. Hvis man i tillegg har plast i pantesystemet, altså Infinitum-systemet, så kan man legge inn det på de to punktene under. Men det er to litt forskjellige systemer, så derfor skiller vi på det i rapporteringen. Og så kan man beskrive hvilke tiltak man har gjort for å oppnå dette. Hvis man da klikker på neste, så er det reduksjon av unødvendig plast. Også der skiller vi mellom to forskjellige. Den øverste er hvor mange kilo plastemballasje man har redusert uten å erstatte med et annet materiale. Antall kilo og tiltak, og så hvor mange kilo plastemballasje man har redusert ved å erstatte med et annet materiale. For eksempel gått fra plast til kartong eller plast til metall. Og der kan man også skrive tiltak. Og så den siste er jo da design for gjenvinning. Og der er det rett og slett bare hvilke tiltak man har gjort for å oppnå det, og hvor mange kilo emballasje som har blitt satt på markedet med forbedret gjenvinnbarhet. Og så til sist, så går det da an å nominere seg selv til plastløfteprisene. Prisutdelingen, den kommer til å, jeg skal fortelle nøyaktig tid og sted etterpå, men den skjer i mars og pleier å være ganske artig og stort arrangement og få mye oppmerksomhet. Men for å da kunne vurderes til plastløfteprisene, så må man jo nomineres. Det går an teoretisk å bli nominert til andre, men i utgangspunkt nominerer man seg selv, og da er det du som bedrift som nominerer helst ett tiltak, for det er ett tiltak som er det som får prisen. Har du gjort mange ting, så er det noe som kan styrke juryens vurdering. Men det er i utgangspunktet ett tiltak, og hvor spennende, nyskapende, innovativt, interessant dette tiltaket er, som er det som gjør at man eventuelt da blir nominert, eventuelt også vinner i en av kategoriene. Og der kan man da beskrive sin nominasjonsbegrunnelse på de tre kategoriene jeg har i plastløftet, altså økt bruk av gjenvunnet plast, reduksjon av unødvendig plast, her bare scrollet jeg ned, og design for gjenvinning, og i tillegg så deler vi ut sammen med Matvett holdbarhetsprisen. Og så kan man laste opp vedlegg og dataark og annen dokumentasjon for å overbevise juryen om at dere er de som fortjener å vinne. Og juryen består jo da av uavhengige. Jeg leder juryen, og så har vi en fra Norner, en fra HMF, en fra Emballasjeforeningen og en fra Matvett som er med og velger ut hvilke som er nominert. Og når man da til slutt her har klikket på send inn, så får man en sånn bekreftelse på at den er sendt inn. Og da kan man også gå inn i etterkant og se på både hva man har rapportert i år og hva man har rapportert tidligere. Så håper jeg dette, vi har brukertestet dette nå og fått veldig på en måte, positive tilbakemeldinger og ryddet opp i de småtingene som var, så vi håper dette er intuitivt og enkelt for alle. Og hvis ikke, så er det jo selvfølgelig bare å ta kontakt. Og så går jeg i skammekroken hvis det er veldig mange som synes dette er veldig vanskelig. Da er vi straks over på å begynne med denne samlingen. Før jeg gjør det, så har jeg bare lyst til å annonsere noen datoer. 19.3. så er det utdeling av plastløfteprisene. Det skjer på Sommero på Solli plass. Vi har fått inn Tina Saltvedt til å holde et foredrag i forkant. Vi jobber med å få på plass deltakere til en paneldebatt. Og så blir det prisutdeling. Så det håper vi blir skikkelig stas. Og så er det de fagdagene vi har resten av året. Der kommer vi til å ha tre til. Den 17.4, den 18.9 og den 27.11. Tema for disse, det kommer når det nærmer seg litt. Og også invitasjonen til prisutdelingen sendes da også ut snarlig.
Som en siste liten teaser eller reklame før vi går i gang med dagens plastløftesamling, så har jeg bare lyst til å reklamere for en mulighet for alle dere som har plastemballasje og er interessert i å eventuelt sertifisere den. Fordi Hans Miljøfond finansierer i år et prosjekt som ledes av Nordnyr, og i samarbeid med oss og Resiklas har man muligheten til å søke om å få sertifisert en emballasje på det norske markedet, hvor det aller meste av kostnaden dekkes av HMF. Man må være med i prosessen selv, og det er et krav om at man da er at det er noen kommunikasjon rundt denne prosessen. Men hvis noen av dere vurderer om det kan være interessant å få sertifisert gjenvinnbarheten i emballasjen, så er dette en gyllen mulighet til å få en kickstart på det, og få Handelsmiljøfond til å betale mestparten av regningen. Og der tror jeg at Tanja Radusin fra Nordnyr også deltar digitalt på møtet, så hvis det er noen spørsmål, går det også an å skrive det inn i chatten her, eller så har vi en artikkel om dette med kontaktinformasjon til Nordnyr, og det finnes også på Nordnyrs hjemmeside. Og da skal dere slippe å høre mer fra meg, og så blir det et lite digitalt krumspring. Because now I am going to give the word and the screen to Christian Kishnawi, and I'll stop sharing my presentation, and Christian can share his presentation. We see you there. Perfect. I'll stop my camera. Okay, can you see my presentation on the screen already? In the full mode and not in the presentation mode? Yes. Yes, we can. Okay. I'll just try to turn up the sound, because that's the technical problem we had, but hopefully now the audience can hear you here as well. Could you say something, Christian? Yes. Can you hear me? Everything's working? Perfect. Okay. Then everything is set to go. The screen is yours. Okay. So thanks a lot. The title is maybe a bit misleading. It's not just focused on recycled flexible packaging, but I have recycled a presentation from the Recycling Flexible Packaging conference and shortened it a bit. So it's more general about safety of recycling. Just very short about the OFI, because I don't think that we are that well known in Norway. OFI stands for Österreichisches Forschungsinstitut, Austrian Research Institute, which sounds like if we were something official or governmental, which can sometimes be handy for reports, but in fact we are a private research and testing institute, and we have a traditional focus on plastics. And as Austria has a very strong recycling industry, if you look in the EFSA opinions on recycling processes, I think half of it are about some Austrian recycling processes. Therefore, we also have traditionally a lot of focus on safety assessment of recycling. And in the project that I'm talking about today is an international research project where we intensively work together with Fraunhofer Institute. Many of you might know Frank Welle, and with the University of Applied Science as Vienna, but also with a lot of stakeholders all around the supply chain, or I think we should say supply circle now, with very small Austrian plastic converters, but also big brand owners like Nestle, Müller Milch. So we are more or less covering part of our stakeholders, which is very good because then we get a lot of more interesting and good samples also. And the idea is, if we want to be able to fulfill this very ambitious European goals with the European Green Deal, then it will be necessary that of all this plastic waste, we are able to have also other packaging except for the PET bottles, which can really be recycled in a circular way. Because at the moment, this is really only possible for a PET bottle. All other packaging might be recyclable, but it will never become a food packaging again. Reason for this is the safety concerns. And here I jump directly in how EFSA evaluates the safety of food packaging, or in one detail. And here I have to say that EFSA really is very concerned to not have any risk for the consumers. And therefore, they are really working with a very strong worst case assumption. If EFSA is evaluating a recycling process, then they say,
for each and every contaminant, I'm assuming the worst case. And the worst case is that this is a potential DNA reactive mutagen and or carcinogen, where EFSA has much lower thresholds than for any other substance group. So even if it's a completely harmless substance from a food, like an aroma compound, EFSA's worst case assumption is, let's assume that all contaminants are DNA reactive mutagens, because we cannot really tell what they are, so let's go for worst case. And this makes it very difficult to prove the safety of a recycling process. For PET, we have the advantage that PET is very low migration. So even if there's a mutagen in PET, it mostly stays in the PET, doesn't migrate out. But for other plastics, especially polyolefins, this is not the case. And you, therefore, at the moment, EFSA says there's no safe recycling of polyolefins, but there are a lot of new ideas with this new recycling regulation. And so what we originally asked ourselves, how do we get contaminations with DNA reactive mutagens? And if you think of it, I'm not going here into detail, but for practical or plausible contamination ways, DNA reactive carcinogens, mutagens, they are practically banned everywhere, so not only in food grade plastic, but also if you have contaminations with non-food grade plastic, there are certainly compounds that you would not like in food packaging, like flame retardants, but they are not DNA reactive because these groups are also banned for non-food packaging. They are even banned for most household chemicals, like in this worst case scenarios where, say, someone is putting a pesticide in a bottle or in a yogurt cup or whatever, and afterward it gets recycled. Well, a pesticide also should not be DNA reactive. So the idea was, maybe this 100% of contaminants are DNA reactive mutagens, worst case assumption is a bit exaggerated, and we hoped to be able here to go at least for the next class, which is still quite critical substances like nervous poisons, but we will already have 120 times higher thresholds here with this assumption. This would make recycling much easier. But of course, before suggesting such a thing, we first wanted to evaluate, are there DNA reactive substances present in the input materials? This was a bit the idea, because currently, EFSA says, for polyolefins at least, we do not have sufficient cleaning processes to get sufficiently rid of possible DNA reactive contaminants. So how do we analyze the packaging for DNA reactive substances? Difficult thing is, there are a very wide range of different substances known to be DNA reactive. Some polyaromatic hydrocarbons, primary aromatic amines, many groups that are known, but also many probably that are not yet known because nobody has ever tested them, if it's some degradation product or whatever. Therefore, the idea was, the only thing that all of these substances have in common is that they are causing mutations on the DNA. So what we looked here, in addition to chemical analysis, which we also did, was also looking into an in vitro bioassay, the Ames test, which is the standard regulatory test for testing for mutagens. But we had to optimize this because this normal test is mostly intended for testing pure substances. And we mostly worked with a miniaturized optimized version that can detect low amounts in a complex matrix. And so how did it work? We extracted many different types of recycled plastic. Then we went with this extract directly into chemical analysis, HPLC and GC. But what I'm focusing today about is, in addition, we also did this in vitro bioassays, first with a pre-concentration, then we went into the bioassays. And what results did we get? Let's start with the good news. For PET, both for virgin and for recycled, we did not see any indications that there are mutagenic substances present. However, when we looked on recycled polyolefins, and even though we have much less statistics here, therefore I have it not here, but also for recycled polystyrene, we saw to our surprise a relatively high percentage of
mutagenic substances that we detected. And it was not just this high percentage, but it was also how strong these activities were that we thought is a bit alarming. If anybody is interested in more details, this was also recently published. So when we compared the strength of these mutagenic activities, then these recycled polyolefins, to our surprise, were actually some of them were much stronger mutagenic in this in vitro test than, for instance, a positive control that we use for testing mineral oils for mutagenic activity, also much more than a mutagenic reference sample that we intentionally soaked in some mutagenic substances for an interlaboratory study. So it was really for us very surprising, and if we calculate the known mutagenic substances, then this would correspond to really quite dramatically high concentration of known mutagens. We do not yet know what exactly is causing this effect, so we can just take examples and calculate, but these are really strong activities. I have to say, at the beginning, I was skeptical if this is really plausible. We did a lot of confirmation tests with the full OECD guideline, AIMS protocol, and with other confirmation tests. And we came at the end to the conclusion, some polyolefins, not all, are really strongly mutagenic in this standard regulatory test, the AIMS test. Does not automatically mean that they are carcinogenic. They're are substances which are positive in the AIMS test, but were later proven in vivo studies in the animal not to be mutagenic. But the general worst case assumption is if something is positive in the AIMS test, then it's typically also, you have to assume that it's carcinogenic unless you can prove otherwise. The difficult thing was we did at first just GCMS-based analytics, and here we did not really see this the reasons for these effects. In fact, some of the samples that were strongly mutagenic looked quite nice in the GCMS chromatograms because these cleaning processes, they are often very good in getting rid of volatile contaminants by heating and vacuum. You can get rid of many of the low volatile compounds, but these have hardly any effect on the low volatile compounds. And what we found out is whatever we are dealing with is not volatile, does not really get decontaminated during a cleaning step. In fact, we saw the opposite, because when we took samples before and after a recycling process, normally what we are expecting and what often works really very well is that we have highly contaminated flakes, then we go through the recycling process, and at the end, 99% or whatever are decontaminated. So here we tested again, first the flakes, then the granules, and we had the exact opposite. The flakes had much lower activity than the granules, so we had a negative cleaning efficiency, which at the first moment looks absurd. But when we thought of it, this points in the direction that whatever we are detecting is something that is built during the recycling process, during this heating. And on a second thought, it makes sense because, as I said at the beginning, mutagenic substances are banned practically everywhere. So we didn't really expect them in the input material. But what we see now is, while the input material often is not mutagenic, somehow during this heating, some mutagenic compounds are formed. And we did follow up a lot of suspicions where this could come from. At the end, what was identified as the most critical risk factor, and is in our research at least responsible for practically all of the mutagenic activity that we found so far, is the printing of the packaging. We had here an unprinted and a printed foil, and they were never in contact with the consumer. So this were really post-industrial, very specific samples, not in any contact with the consumer. And what I really have to stress, because I don't want that anybody is nervous afterwards about printed food packaging, the printed foil itself, even inside outside migrated, was negative. So was the unprinted. But after the recycling process,
suddenly the granulates from the printed foil were strongly positive in the Ames test, while the granulates of the same foil without printing were negative. So we here could clearly see that printing inks after the heating can lead to this mutagenic effects. We did follow this up further, and we got very specific samples that were completely white printed, so that we had just an influence of the binders. And here we could see that the nitrocellulose binder is a critical risk factor here. And it's not just explained with the nitrosamines, which is a known problem, but we saw that there are some other compounds formed that we could not yet clearly identify. A lot of different peaks in the HPLC that we can see, but that we cannot yet identify because it's not easy. There are no databases for some degradation products of nitrocellulose. So this is still ongoing research, but we see nitrocellulose is a clear risk factor. And what can be seen whenever we have nitrocellulose printed plastic in the input stream, we are seeing a mutagenic activity in the recycled plastic, unless, and this is also something that we are currently investing in, unless you have really efficient de-inking processes. So, I mean, many of you might know that nitrocellulose also has other problems. Alone if you look on the color, then if you have much nitrocellulose printing and you have a brownish color. So anyhow, one is trying to get rid of the nitrocellulose, so we hope that this would be a comparatively easy recommendation. What we are seeing now is that this is not the only issue with printing inks. When we had this polyurethane just white, everything looked fine, but in the multicolor printing here also we saw a mutagenic activity. So it seems that there's also some connection to some color shades or pigments. So in general, printing inks are not designed to be safe after being heated to more than 200 degrees and being then mixed up inside outside. And I think this is something that's maybe a bit underestimated still in comparison to the risk of some consumer having a strongly mutagenic substance at home, filling it in a yogurt cup, storing it, and later on throwing this in the waste. So therefore, this was my presentation. Just one message that's important for me. Don't be afraid of currently authorized recycled FCM. We did not see any indication for DNA reactive contaminants in recycled PD, which is already authorized. But our results show that there's still something to do before we have a realistic chance to bring in polyolefins, recycled polyolefins, in food contact applications. In my opinion, it's also critical for other sensitive applications like cosmetic packaging. It's not so clearly regulated, but I would not like to have a mutagenic packaging for a sun protection or something either. And what we see as possible solutions for this issue is, on the one hand, if we can get rid of the printing inks prior to the recycling process by delabeling or de-inking, in principle, this is probably one of the reasons why PD hasn't this problem, because PD is never printed itself and there are typically some delabeling processes before it's recycled. And there also might be potential for a design for recycling for printing inks, because we know now that it is possible that there are some types of printing inks which can be recycled without having this issue. But of course, currently used printing inks have never been designed for this purpose. So I think a design for recycling for printing inks could also be a solution here. So far, I think if you have sensitive applications for recycled polyolefins or polystyrene, I would have a closer look if there are any measures taken to at least reduce the amount of printing inks in the input stream, because otherwise, based on our research, this could lead to mutagenic contaminations. Okay, I'm open for questions now. Thank you very much, Christian.
I know that most of this presentation was more technical than most of you normally follow, but I hope that this, the conclusions, the summaries, are easily understandable also for those who normally don't dig this deep into the technical. Are there any immediate questions for Christian? Are there any in the Q&A? No? Okay. Christian, I thank you very much. I think we'll proceed with the program, and then they get your contact information. So if there are any deep dive questions, people are, I hope they're welcome to reach out to you. So thank you very much for this presentation of the study. Okay. You looked like you were about to say something. Yeah. Okay. Yeah. Thanks a lot for the opportunity, and yeah, whoever has questions can contact me by mail. Thank you and goodbye. Thank you very much. Bye. Oh, vi ser. Sånn. Da håper jeg at alt det tekniske står oss bi, og at vi kan gå videre, og denne gangen gå videre på norsk med Ingunn. Her har du mikrofon. Vær så god. Bruk piltasten for å bevege deg videre i presentasjonen. Ja. Hei. Jeg er litt nervøs, jeg jukser litt. Jeg heter Ingunn Skrøder, jeg er ny fagansvarlig for materiale og teknologi i Grønnpunkt Norge. Jeg har tatt over for Sina, som mange av dere sikkert kjenner. I dag skal jeg snakke om farger og bruk av farger i plastemballasje. Og vi i Grønnpunkt, vi følger jo Recycla sine retningslinjer når det kommer til design for gjenvinning. Og jeg tenkte egentlig jeg skulle starte med definisjonen på gjenvinnbar plast fra Recycla. Det er fire punkt, jeg skal ikke gå gjennom dem noe nøye, men alle de her fire punktene må være oppfylt for at plasten skal være definert som resirkulerbar. Og det jeg egentlig vil peke på spesifikt er der det står i første punktet at resirkulerbar plast skal være laget av plast som har en markedsverdi. Og det skal jeg komme litt mer tilbake siden, men det er viktig å tenke på. Visuelt så illustrerer jo de der fire punktene det her kretsløpet, emballasjen sitt kretsløp. Det starter med produksjon av emballasje. Man forbruker kjøper et produkt. De kildesorterer, det går til innsamling, transport og sortering. Der sorteres ulike typer plaster ut i ulike fraksjoner, PET, PP, ulike typer plast. Så går det til gjenvinning. Vi får resirkulert material eller råvarer, og så får du laget nye produkt av det der resirkulerte materialet. Jeg skal snakke overordnet om farger i emballasje. Jeg skal ikke gå i så mye detaljer, for det er mye forskjellig. Ulike retningslinjer Recycla har utifra hva slags type plast man har. Men det er viktig å huske på at det er ulike retningslinjer for om plasten din er naturlig eller farget. Naturlig plast er ikke tilsatt noe pigment som endrer farge eller opasitet på plasten. Farge er jo da det motsatte, at det er tilsatt pigment som endrer farge eller opasitet. Det er ulike måter å farge på, jeg skal ikke gå noe nærmere inn på det. En annen ting det er viktig å huske på er at farge og print er ikke det samme. Farge er tilsatt i plasten, så her har vi en rød plast som er farget rød og med en grønn kork. Print ligger på overflata av plasten. Så det er blekk som ligger på toppen, og som har et visuelt aspekt. Her er det da illustrert med en transparent film som har blekk på overflata. Jeg kommer mer tilbake til print-siden. Jeg kan begynne å snakke om farge. Igjen da, farger versus naturlig plast. Den flaska som har gul kork. Recycla definerer den, eller omtaler den, som transparent. Og klar og naturlig. De bruker de termene litt om hverandre, men de prøver å være konsekvent på det at når de snakker om PET, så sier de transparent og klar. Fordi PET
uten noe tilsatt av pigment, transparent og klart. PE og PP kan være naturlig, men ikke være transparent. Det mer translucent, altså gjennomskinnelig, men det ikke klart. Sånn som den flaska med rosa kork, for eksempel. Den naturlig, men den er jo ikke klar. Hvorfor vi ikke kan bare si naturlig for alt, det vet jeg ikke. Men vi gjør ikke det. Det som kanskje gjør det litt vanskelig, eller gjør det viktig å holde tunga rett i munnen, da, at den flaska i midten, den farga hvit. Den tilsatt et pigment som gjør den hvit. Og der vi har ulike retningslinjer for naturlige farger, så følger noen gang hvitfarga plast den naturlige designretningslinjen. Som gjør det litt, man må bare ha fokus når man ser på denne retningslinjen, og det er forskjellig fra ulike typer plaster. Når de her plastene gjenvinnes mekanisk, så kvernes plasten, den vaskes og den tørkes, og så får du kanskje et råmateriale som ser litt sånn her ut. Det er masse ulike typer farger, og når du smelter sammen hele denne fraksjonen, så vil du kanskje få et grått materiale, du vil kanskje ikke en homogen farge, du vil ikke få den samme fargen hver gang. Og en sånn type resirkulert råmateriale har mindre, altså det har en mindre bruksverdi, det er færre bruksområder den kan ha. Hvis dere setter transparent emballasje på markedet og vil ha resirkulert plast og får tilbake en grå resirkulert plast, så vil dere kanskje ikke bruke det. Det er færre som vil bruke det. Og der kommer markedsverdien inn. Hvis det er færre som vil ha det, så har det en lavere verdi. Og det skal sies at det kan fortsatt brukes. Så PP og PE kan fortsatt brukes når det gjenvinnes, mens farger PET, det får ikke dem som sorterer det ut, får ikke til å selge det videre. Så da stanser jo det kretsløpet som vi så på i sted. Du får ikke til å gjenvinne det materialet. Så det som er viktig er at dere som designer emballasje kanskje fasiliterer for at det her kretsløpet skal gå rundt og bruke så lite farge som mulig for at det fortsatt kan brukes igjen. Det man kan gjøre på dette tidspunktet er å sortere ut den klare plasten og den hvite plasten, og så kanskje ulike fraksjoner med farge. Det kommer jo veldig an på hva som er økonomisk gunstig og ikke. Men det hvite og det gjennomsiktige, eller unnskyld, naturlige plasten, den har flere bruksområder. Så den kan jo brukes på nytt og på nytt med lite nedgang i kvalitet og visuelle aspekter av det. Så sånn sett så har da klar og hvit plast lyse farger en høyere verdi enn mørke farger. Jeg snakker om mekanisk gjenvinning spesifikt. Kjemisk gjenvinning, norsk plast blir vel ikke kjemisk gjenvunnet i stor grad i dag. Det jeg tror er tilfellet er at pigment, altså det er ikke den samme problemstillingen ved kjemisk gjenvinning, fordi der vil ikke pigmentene følge når du får et nytt råstoff. Så der vil du faktisk kunne ha farget plast som blir naturlig råmateriale i ettertid. Men som sagt, det skjer ikke på kommersiell skala i dag, så det tar jeg ikke så veldig mye hensyn til. Ja. Carbon black, det er jo unaturlig å ikke nevne det. Det er ikke noe nytt der, vi vil ikke ha det. Det er et problem med at det er jo en veldig mørk farge som ikke er så veldig godt gjenvinnbar, men i tillegg så ser ikke nyskannerne dem det, så du får ikke til å sortere ut plasten på sorteringsanleggene. Og så skal vi, nå har vi jo hørt om nitrocellulose som bindemiddel. Jeg skal ikke si så mye mer enn det, og Sina har også fått snakket om det i et annet plastløftesamling, men nitrocellulose fører til bruning og vond lukt av det resirkulerte materialet. Så det som kanskje viser seg å ikke ha den effekten er polyuretanbaserte bindemidler, som ikke verken blir brun og som heller ikke har denne vonde lukten når det resirkuleres. Så hvis man kan bruke polyuretanbaserte bindemidler, så oppstår ikke, så får man ikke denne bruningen da, på tilsvarende måte.
så det print. Det et rent visuelt aspekt som legges til plasten. Det printes på overflata med blekk. Det har ingen teknisk funksjon av typen, det har ikke noe barriere eller det har ikke noe sveiseegenskaper, men du kan snu på det, for du kan jo ha for eksempel en metallisert barriere på en plast som ikke har noe farge, men da vil jo metalliseringen gjøre plasten grå, så derfor så vil den plasten være definert som farger. Det ja, igjen, det viktig å tone rett i munnen. Men generelt på print, så også det som kompatibelt med gjenvinning, rett og slett å ha så lite som mulig av det. På noen typer plaster så anbefalingen på print kun å ha datostempling eller lottkode. Det ganske lite. Og print som dekker over 50% av overflata generelt har lav kompatibilitet med gjenvinning. Det noen plaster, og jeg har det ikke i hodet hvilke det men det noen plaster der hvis du har under 50% dekningsgrad av blekket, så det også det kompatibelt med gjenvinning, så det ok. Men igjen da, så jo det, i det store og det hele, så lite som mulig jo det som mest, eller hva skal jeg si, enklest å gjenvinne. Og så, ja, printen, eller du bruker jo blekk for å printe på emballasje, og blekket i seg selv må også følge noen retningslinjer for å være kompatibel med gjenvinning. En ting at det skal være ikke blødende, og det skal samsvare med EUPA sin ekskluderingspolicy. EUPA European Printing Ink Association. De har en liste med kjemikalier som ikke skal være i print eller i blekk da. Det jo at det ikke skal være giftig for dem som jobber på blekkfabrikken, og også selvfølgelig ut til forbruker. Det med ikke blødende blekk. Et blekk som blør når du har mekanisk gjenvinning og du vasker plasten, så har du høy temperatur og du har høy friksjon. Og blekk som blør, det vil gå ut i vaskevannet og farge plasten rundt seg. Det jo veldig negativt. Det som om du har en rød sokk i en hvitvask, og så har du plutselig en rosa garderobe. Og det ønsker man seg ikke, nødvendigvis. Sånn at da, det du gjør i stedet for at du velger blødende blekk, nei, ikke blødende blekk, mener, som ikke har den effekten, da vil du ikke, det vil ikke gå ut i vaskevannet da, som sånn. Jeg kan også bare nevne kort om in-model labeling, IML. Det er litt det samme som tidligere, at det på naturlige plaster så det vel ikke kompatibelt med gjenvinning, men på farget plaster så det kompatibelt opp til en viss vektprosent med noen forbehold. For eksempel igjen, ikke blødende blekk og ikke mørke farger, helst lyse farger, litt sånn forskjellig. Så kort oppsummert så det vel det beste å bruke lyse farger, lite farger, og på dekningsgrad så ha under 50% dekningsgrad på print, så får vi masse kompatibel plast som kan gjenvinnes. Og hvis det noen spørsmål, så det bare å si fra eller ta kontakt. Takk for meg. Tusen takk. Det noen umiddelbare spørsmål? Alt klinkende klart, eller alle totalt forvirret. Det noen spørsmål på Q&A? Nei? Da tror jeg vi rett og slett bare går videre i programmet, så skal jeg få ønske Lars Skrøder velkommen til scenen. Da har du mikrofonen her. Takk. Og så klikker du deg videre med piltasten bort. Det skal jeg få til. Jeg også har startet her. Her første side. Jeg heter da Lars Skrøder. Jeg en av tre designere i det som kom til rett før jul het Skansa, så innkallingen var for så vidt riktig. Men en del underselskaper til Jordanes har nå gått inn og bytt Jordanes, som har blitt en stor familie. Når jeg ble spurt av de tre designerne om å snakke her i dag,
Så skjønner jeg hvorfor, fordi jeg har gått og pirket litt internt om bærekraft. Jeg har ikke noe stor faglig bakgrunn, men jeg har bare hatt en interesse. Jeg sa ja fordi jeg hadde lyst til å bruke muligheten til å faktisk få inn en del data selv, som vi kan bruke videre. Jordanus er et merkevarehus med en del kjente merkevarer som går i dagligvare. Det er det jeg kommer til å snakke mest om i dag. Vi har også varer som er i bensin og kiosk og skolekjøkken, hotell og restaurant. Vi tar restauranter og serveringssteder i porteføljen, som for eksempel Peppes, Starbucks og Bakkskoga. Vi har produkter innenfor trening og skjønnhet. Her er det Bodylab blant annet, som er kjent merkevare. Vi har også distribusjon av internasjonale kjente merkevarer. Her er det ferdige produkter som vi som designere ikke har noe påvirkningskraft på. Men det er for eksempel Repsils, Vitamin Well og sånne typer produkter. Jordanus omsatte i 22 for 6,3 milliarder kroner. Vi har 20 egne merkevarer. Vi har 2400 ansatte i 5 land, og vi har 9 fabrikker rundt omkring, hvorav 6 av de er i Norge. Det er kort om Jordanus. I mitt virke så er det stort sett disse merkevarene jeg jobber med. Nå er vi finner Sørlandschips, Petters Pizza, det man finner i dagligvare, Govegan, Leif Vidar og Fiskbåten. Det vi har gjort, som er relevant i dag, det er at vi for eksempel på Peppes og Leif Vidar og Finnsbråten har gått fra karbonsorte underskåler til klarplast, som vi hørte i start. I dag, så vi har en ganske stor portfølje. I dag har jeg lyst til å fokusere på nettopp Synnøve Finden. Synnøve Finden i seg selv er for de fleste Ulost forbinder man med Synnøve Finden. Vi har en stor produksjon av det vi kaller bit internt. Det er det man bruker pøbbel på. Det er disse blokkene med ost. Og vi har skivet. Det er de to største driverne våre. Og de senere år så har vi gjort noen endringer der. Vi har tatt dekket på tyngdelsene under på bit. Og vi har redusert tyngdelsen på plass på skivet, som alene besparer 23 tonn i året. Mange kjenner oss også for som en leverandør av brunost, hvor vi også har biprodukter Prim, og vi har også kryddersmør. På kryddersmør så har vi gått fra karbonsort til hvit plast nå nylig, og så reduserer vi også stadig tykkelsen på tålen. I tillegg til disse produktene, så er det også under Synnøve Finden merkevaren mer ost, og det er repet. Sånn at vi har alltid passet på, vært pionere på å ha revet osten vår i pose. Og det har også gode resultater. Andre konkurrenter har også gått nå fra plastboks til pose. Og det er veldig fint. Det er veldig fint for alle sammen, fordi en revet pose inneholder 65% mindre plast enn en revet boks. Brus er også et produkt vi har med patentene. Og størstedelen av jusen vår er rå jus som vi importerer fra Spania. Vi har også et eget fruktpresseri i Haranger, men det har ganske lav produksjon her nå. Juiceboksene fra Spania, der har vi fått tilbud om 100% resirkulerbar plast i flaskene, men i Infinitum og Infalt saken tror vi at vi har sagt nei, og at vi avventer på at vi kan kjøre en redusert løsning for gjenvunnbar plast til 80%. Litt høyere. Ja. Vi går videre. Synnøve Finden inneholder også gresk yoghurt-brandet, som er ganske stort og som er ganske mangfoldig i bruk av plast.
For gresk yoghurt, spesielt de store begerne, så har vi i de siste år gjort en del endringer, blant annet tatt bort hank. Vi har redusert tykkelsen på plast, og vi sparer 16 tonn plast per år ved de grepene. Dette er jo et produkt vi kjøper i sin helhet fra Hellas, så vi er 100% avhengig av utviklingen på emballasjen fra produsenten vår i Hellas. I tillegg til dette så har vi det vi internt kaller frokostserien. Og frokostserien består av mange mindre produkter, men som gjør at den totale på en måte produktrangen for brandet Synnøve Finden er stor og ganske kompleks for en designer å kunne ha en impact på hvilke typer materialer vi bruker og hvordan vi får løst dette. Så hvis vi summerer litt opp, så har Synnøve Finden i seg selv 110 unike forpakninger. For kun meieri så har vi 8 ulike forpakningstyper. Vi selger ca. 35 millioner solgte enheter per år, og vi må forholde oss til 15 ulike trykkerier eller produsenter. En av de største leverandørene våre, det er de som leverer folie til det jeg har definert som bit, altså ost som man må skjære med høvel, eller det som er i skivet. Fra denne leverandøren så leveres det 132 tonn folie til oss med trykk. Men denne leverandøren totalt sett leverer ut langt, langt mer i løpet av et år, og Synnøves produksjon er 0,2% av denne fabrikkens totale på en måte produksjon, og det sier jo litt om hvilken påvirkningskraft vi har. Den er ikke så stor, men det skal sies at denne leverandøren er veldig, veldig flink til å holde oss oppdatert på nye produkter, på utvikling og så videre, sånn at vi hele tiden har en mulighet til å gjøre endringer basert på deres utvikling, ikke basert på hva vi nødvendigvis krever. Sånne samtaler som vi har med de er veldig fruktbare og fine på mange måter, men vi ender jo også alltid opp med å snakke om pris. Og hvis vi over natten skulle bytte fra dagens folie vi bruker på disse to produktene til monoplast, som er en langt mer resirkulerbar plasttype, så kan det bety opp til 12% økning i pris på emballasjen. Altså ikke produktet ute i butikk, men emballasjen. Men nok til at vi må gå internt runder på hvordan vi kan få dratt inn det. Pris på mat er jo et ganske hot tema om dagen i media. Og det å legge på matprisene er noe vi ikke har lyst til å gjøre. Undersøkelser viser jo også da faktisk at forbruker forventer at vi som produsent tar bærekraftige valg på forbrukerens vegne. Og bærekraftige valg er det dessverre forbundet en kostnad med, og så er jo spørsmålet da, er forbruker villig til å denne mer kostnaden på de produktene som de forventer at vi tar kloke valg på. Så kostnad på emballasje, det er en av flere faktorer som vi er avhengig av å ta hensyn til når vi ønsker å utvikle oss i riktig retning. Dette er to utsnitt av, det ene er våre ESG-mål i Jordanes, og det andre er et DNA som vi ønsker å jobbe etter. Fellesnevneren for disse, det er at vi rett og slett ønsker en mer bærekraftig produksjon. Vi ønsker bærekraftig emballasje, og vi ønsker bærekraftige produkter inne i denne emballasjen. Og der handler det, de ulike faktorene er selvfølgelig økonomien som jeg nettopp nevnte, og konkurransesituasjon som også har med økonomien å gjøre. Det handler om en superviktig ting som matsvinn og holdbarhet. Her er det veldig, veldig viktig at bytter vi folie, så må den være minst like god på den holdbarhet på våre produkter som den vi bytter ut. Vi har en del ulike markedsavdelinger internt hos oss. De ønsker jo til enhver tid at deres nye produkter skal være det nye Prime, eller det skal bli et Coca-Cola-brand, eller en sterk, ikonisk merkevare.
Og da det ikke alltid at bærekraft står først i køen på ønskelisten deres. Men det må vi prøve å ta hensyn til å få inn. Og vi har allerede i våre fabrikker en god del tekniske innretninger og løsninger for pakkelinjer som også må ivaretas. Vi har gjort tester for noen år tilbake med monoplast i Synnøves pakkerier, og da hadde vi en del utfordringer som vi håper vi kan komme over på sikt. Jeg har lyst til da å gå videre til det som faktisk var tema. Det var hva gjør vi? Nå har jeg vært litt mer inne på utfordringer og hva vi har gjort. Den nederste av disse to er vårt DNA. Jeg kommer ikke til å gå gjennom hele, men der vi har ringet rundt, som er our promises, som er da våre løfter, som vi skal jobbe etter hver dag, det er da god kvalitet, at den er bedre, at produkten er bedre for deg, det skal engasjere deg, og det skal være bedre for miljøet. Som designer så er det den blå ringen vi gjerne hopper rett inn i. Vi designere har jo innmari lyst til å lage ikoniske brand og bygge brands og gjøre det vi på en måte har skolerte til og som vi jobber til daglig med. Men vi har nå heldigvis fått lov til å jobbe litt, og det sier jeg fra et eget ståsted, jobbe litt mer med den bærekraftige delen også av emballasjen. Og i Jordanes, i den endringen som ble gjort nå rett før jul, så ble det flyttet ressurser som er felles for alle merkevarene våre, for eksempel oss designere, inn i en egen avdeling som vi rett og slett kaller Promises. Det består av en kokk, kvalitetsansvarlig på fabrikker og restauranter. Vi har ekspert på innsikt og analyse, og også da oss tre designere. Og hvor vi nå får fokus og mandat til å faktisk jobbe med bærekraft som designer. Å sette det ut i praksis, det er veldig tidlig inn i prosessen, men dette er hva jeg ønsker og jeg håper at vi kan få til. Det er at vi sammen med Grønnpunkt og andre merkevareordninger samarbeider, gir oss kunnskap og prøver å komme fram til felles multiplum for hvor vi skal. At vi skal ha en aktiv dialog med trykkeriene og produsentene, hvor vi allerede reiser ut for å være med på trykkstart. Der under trykkstarter er det ofte gjerne mye dødtid. Det kan vi bruke til å snakke med de, få nyhetene om hva de jobber med, hvordan vi kan komme videre. Denne lærdommen ønsker vi da at vi kan få delt internt. Det er mange som vil kalle det nerding som rundt dette med folie og plast og bærekraft, men vi kan nå endelig dele det internt med litt pondus, fordi at nå har vi faktisk et mandat til at vi skal påvirke disse ulike faktorene i utvikling videre. Så, nå har det gått innpust og utpust. For å summere opp, designerne i Skansa forvalter mange ulike produkter og pakninger. Vi må forholde oss til mange ulike produsenter. Vi er store, men vi er fortsatt veldig små i mange sammenhenger. Vi består av en organisasjon som har et ulikt perspektiv på bærekraft, hvor vi nå har konkrete føringer for å få økt fokus på gjenvinnbarhet. Og når jeg startet så sa jeg at jeg sa ja til å snakke her, fordi da fikk jeg en mulighet til å røske litt opp i både leverandører og internt. Og det har jeg allerede fått, sånn at vi har nå avtalt møte med vår største leverandør, hvor monoplast og trykkfarger er på agendaen. Så takk for at jeg ble spurt, og takk for meg. Er det noen umiddelbare spørsmål, eller så kan vi også ta det avslutningsvis. Jeg lurer på om vi da går videre i programmet, og så kan vi heller spare spørsmål til slutt. And then I'll switch back to English, because our next English speaker is Blanca Brieva. I should have switched back to Spanish, but my Spanish is insufficient to do this, I think. Yeah. So the stage is yours. Thank you. Here you have the microphone, and to switch to the next slide, you use the arrow button. Okay.
Thank you. The English speaking, no, I know Spanish speaking, but okay, I'm going to make my presentation in English. I'm Blanca Riva, I'm the sustainability manager from MCC. I'm going to make a small introduction. What is MCC? MCC is the largest producer of label now in the world. We have a $3 billion in revenue. We are more than 12,000 workers around the world. And our headquarters is in Illinois, in North America, and we have more than 100 sites where we are. As you can see, in the European continent, we have 34 facilities, but we have factories in South America, Africa, Oceania, and North America. Now, I'm going to make a small introduction about the packaging regulation, because even if it's a new European regulation, I think that it's important to understand what is going to be the framework for the next years around Europe, no? Not only for the European countries, but for every brand that wants to sell any packaging or any product in the European market, no? The first thing, to understand what is the difference between the first law that we have in the Europe that got published in 1994, that was a directive. Now we are speaking about a regulation. The difference is that even both have the level of European law. In a directive, the member of the European Union have to transform in a local law. This means that they can change something, they can modify the dates, they can modify some targets. It's like they can adapt to the culture of the country. But in a regulation that it we have now, it's a law, and all the countries have to comply with the same way, with the same goals, and with the same dates. This is the most important difference for the packaging waste regulation. This regulation have four key pillars: recyclability, recycled content on plastic packaging, packaging waste reduction, and the labeling harmonization. What it means for recyclability? The most important date is going to be 2027. Why? Because it's when we have the deadline to publish the design for recycling guidelines. And it's where the accommodation taxes for the external producer responsibility is going to be defined. The design for recycling guidelines is going to classify all the packaging between five categories, from A to E. A means high recyclability, E means low rate of recyclability. And this is where the brands have to pay for that. No? What is the role of the label in this? If we choose the wrong or the right solution, we can move from one score that is, for example, D, we will see some example later, to A or B classifier. Okay? And we have to pay less taxes. Recycled content in plastic packaging. Here we are speaking about only PCR on plastic packaging. The new PPW regulation don't introduce any comments about glass, paper, aluminium, other materials. It's only about plastic. And how is going to be calculated? For average, for packaging, and for yearly production in a factory. What it means? For example, if we produce yogurt, no? And we have different, five different packagings. And in one packaging, we put 80% of PCR content, we don't need to put neither in the rest, because in average, we have the total quantity per year. And for the labels, we have to put some PCR container on the labels. It's not necessary, but like it's one of the parts of the unit of the packaging, because the PPW regulation is going to consider the whole packaging like a unit. The cap, the bottle, the label, everything. We don't, it's not mandatory to put a PCR container on the label, but we can contribute even the label is in a small quantity in the whole package. Reduce the waste, the packaging waste. Probably this is the most challenging, no?
because the PPW regulation introduced target for global packaging waste, but even in concrete for plastic. Okay, how we can reduce the packaging waste? The first of all, with recycling the material, but the second, to reduce the quantity of packaging that we produce, we put in a packaging, no? And for the 2030, all the packaging have to be reduced to the minimum necessary size, and the brands have to evaluate that comply with the design guidelines. Another possibility is to reuse. No? The PPW regulation only introduced target for a beverage, avoid wine, spirit, and sparkling wines. It's mandatory to have in place a DR system in the new European, with the new European law. No. No, if the countries are able to cover the reusability target higher than the 85% without the DR system. And for the labels, what is the roles of the label here? Working with the brands, because the brand not only have to design the container for reusability, if not, have to demonstrate that this packaging covers a number of cycles. How we can help introducing new support like QR code, barcodes, that we can check the number of cycles. And the last one, one key pillar is the label harmonization. The PPW regulation try to help to get the customer to know how to collect, sorting, the composition, and for the 2027, the label have to be more inclusive. This means that as a brand, we have to introduce new technology to help to the customer to understand how to sort in, what is the composition, if there any material have a PCR contained, or the number of cycles that the one bottle was reused, no? Here we have some examples of the kind of logos that will be possible that they choose. Okay, and now this is the timeline for the dates. As I said, the most important date is 27, because it's going to be when the design for recycling and where we are going to know what we have to do as industry. And here we have, we are speaking about solution that we have now in the market that can help to make more recyclable the packaging. The first of all is the mold fiber label. That is a new solution that we introduce in the market. It's an EML solution. It's a mono-material label. That means that completely integrating the packaging, and even we can make the packaging compostable. It's not necessary to remove for the recycling process. And it's a new solution because simplify the supply chain, because could be applied in three different modes. The first of all, like the common EML in the molding process, the second one in two step that we can produce the mold and then apply the label. And the third one we can even apply in the filler side. Other nice solution is the next cycle EML. Again, we are speaking about a mono-material solution that changes the recyclability score, because here you have the classified. Now, for a color packaging, the score in EML is classified as green, a good compatibility, but for transparent packaging, if we maintain the label over the packaging, it's classified as D. It's not recyclable anymore. What we did with the next cycle and IML? In the grinding process, the label is removed from the container, and by filtration, we are able to divide the white flakes and the color. Okay? And the white flakes that are PP can be returned to a normal container and to produce again a white PP.
And the last one solution that I want to show you is the floatable. This is a swing sleeve. This is for PET bottles. Okay. And it's the same. We have a solution that when we go to the grinding process by flotation, we are able to remove the label. And we have the clean PET that can be recycled and produce a new transparent bottle. This is more or less an scheme, no? The bottle go to the sorting process, we divide in color and in transparent. And when we are in the grinding process, after the washing process, the label float and we can remove all the labels and we have the clean flex completely transparent to go to the power process. I don't know if you have any question or not. Thank you very much. We have a question. Just one moment and I'll turn on the text box and let's catch the link. Oh my god. Can I get the mark the symbols that you showed? Yeah. I have heard that the Commission said that they are looking to Scandinavian countries. But are these actual suggested norms? No, it's only one sample to clarify that the idea for the PPW regulation is to introduce a common logo for everything. Sorry. Even No. The same committee, the normalization committees in Europe are working on the design for recycling, even in the logos. But the first step is harmonize the colors, try to have all the countries the same color for the same logos, even in the DR systems. And then after that, have a common logo. We have not seen any. No, yet. This is one. This logo came from some sorting and PROs, but there are any idea yet about how it's going to be. Thank you. Are there more questions from the room? No. Then there are actually some questions from the online viewers. It's from Tanya Radusin at Norder. How do you separate the label from the main material in next cycle technology? For filtration. Okay. We don't use the water. We use air to remove the label and the label the flakes of PP go one side and the label small particles move away. Okay, so please give me feedback if that did not clarify, Tanya. Let's see if there are more questions here. No, not immediately. So okay, thank you very much. Double check if there are. So turn that one. If there are more questions online, no. But I have prepared, because we have a few minutes, I have prepared some questions as well. I'll stick to English, so because some of them are to both of you. And the first one was, the first two presentations mentioned that nitrocellulose as a binder has negative impact, partly on health aspects if you recycle to food grade, and partly on the coloring of the recycled material. Is this a topic that you're aware of? Is this kind of on the agenda when, I mean, you've been digging inside your company to find problems and you come communicating with your printers and you're big on labels. Is nitrocellulose a topic that's not only in this type of geeky gatherings as this? Sorry, if anyone were offended by the geeky. I'm the geek. Oh, sorry, I'll give you the... Okay, I can repeat. No, I'll repeat the question. I think the sounds, the technical challenges we have today makes me repeat. Okay.
Okay, so the focus of MCC is to find non-bleeding inks. Yeah. So if you okay, so if you remove the label, then the problem is kind of less because it disappears with label. Yeah. Yeah, so the main focus is on just repeat for the people online. The main focus is to remove the label, but not necessarily look at what binder you have in the print on the label itself. Is this something you want to comment on as well? Should we toss the we can. So it's fun to toss it. Yeah. So you wish to increase the focus on it, but so far it's not. Yeah. I have one more question to you. Is it okay if I stay with English just to avoid having to swap back and forth? You mentioned that you represent 0.2% of the production of your supplier. And naturally that has consequences of your kind of impact to make them change their production and so on. But when you challenge them on sustainability topics, on design for recycling topics, do you experience that this affects the way they present their products to others, to yourself later on and to the market? Is it kind of, do you have an effect? Okay. But they are challenging you rather than the other way around. Okay. Okay. Because we have some examples where also small, Norwegian companies that aren't necessarily small in Norway, but they represent a very small fraction of the production of the supplier, make demands, and that kind of makes the supplier turn around. So kind of they have a much larger impact globally, even though they represent a very small fraction, but you don't see the same trends. Okay, no, I was just curious. I guess there's one more question online since on the computer. Let's see. Yeah, which print color is best to print a logo on recycled poly bag? I guess this may be a question to you. Are you comfortable with answering? Could you toss the microphone? No. Okay, so you're uncertain which print color is the best to print on recycled poly bag. Anyone else in the room who immediately feel comfortable with asking? I think from a design for recycling perspective, we could look into the Recyclass guidelines, for instance, if they have specific ones that are approved. But yeah, I guess the conclusion is as little color as possible. And if we should kind of listen to what Christian presented, then the binder has more impact than the color itself, although lighter colors have a tendency to be better than stronger colors. So I'm not sure, Hege, if this answered your question. If not, please follow up and then we'll try to dig and then see if we can find an answer. But I have another question to you, which is kind of related to the previous one, because you mentioned also that the main focus is to remove the label. And that's what we see as well. The main purpose is to avoid the label have a negative effect on the sortability or recyclability of the main packaging. But you also mentioned your efforts here to improve the recyclability of the label itself, if I understood your presentation correctly. How do you experience the kind of the response from your customers? Are they willing to spend money on improving the recyclability of the label itself,
Or is still the main focus from the producers to spend money on making sure that the main packaging body is recyclable? Okay, but just to kind of translate a quick answer to people online who may not have heard you there, you focus on making also the label more recyclable, but you don't experience this as being as kind of in the top of the mind of your customers necessarily. Yeah, sometimes. Okay. Okay, yeah. I don't see any. Ah, we have a question. Perfect. Oh, the microphone popped up, I think, or. Oh no, okay. It depends who it's to and what you're comfortable with. In the end, what is the most beneficial in terms of climate and footprint, but it's, I would say, quite an interesting trial error coming up now. So just to summarize for the people online, in Coca-Cola, you have a test project in printing directly on the bottle rather than have the print on the label. Yes. So no label. Have you then, I guess, looked into the how your printing directly on the bottle affects the recyclability of the bottle itself? Okay. The consumer part as well, to see how the feedback is. And of course, we have the bottle is now quite known as well. So so we see that the power of you don't lose that much branding, but it's a pilot for 3 months to see how it will go and then look into the results. I'm not sure if that microphone actually works. I don't hear much. But anyways, so it's a trial for 3 months. And the purpose is to improve the recyclability. And then this, I mean, it's interesting with the presentation with Christian, where he pointed out that part of the reason why you have food grade recyclability with a food grade PCR from the PET bottle industry, it's because you don't have any printing on it. And even though he pointed out that the nitrocellulose binder is the most harmful, he commented that, well, at least I understood that there were some challenges with the polyurethane based as well. So it's going to be very interesting to learn the results from this project. Okay. So it's embossed or something. Okay, embossed and not printed. Okay. So then you avoid the ink problem. Okay, interesting. Yeah, we're running out of time, but I'll come with one last question here til Ingunn. Hva best for gjenvinning av et transparent PET beger med logo? En printet logo eller logo i form av klistermerke? Samme farger og størrelse. Og så skal jeg, tror jeg skal komme med denne mikrofonen i stedet, hvis den aldri ikke fungerer.
dårlig kompetanse på dette, så jeg lurer på om, hvis jeg ikke husker feil, så er det en tragisk bedre å ha en... Sorry, my fault. En etikett, og når jeg ikke tar det feil, at det er dårlig, eller lav endring når det er det finste leste på dette. Yes. Mm-hmm. Unnskyld, nå var jeg fokusert på andre ting her, så skal jeg se om jeg klarte å indirekte innse hva spørsmålet var, hva du svarte på. Ditt svar er at det er dårlig å ha trykk direkte på PET-brett. Yes, jeg fant ut at denne catchboxen hadde skutt seg av. Med mindre det er flere spørsmål da, så har vi har 2 minutter igjen. Ellers så tror jeg vi runder av at jeg takker for i dag, og de av dere som er her fysisk, så er det da en lett lunsjservering utenfor døren. Tusen takk for deltakelsen, og også for alle dere der online. Så håper jeg, tross litt tekniske utfordringer på møterommet her, at det har vært en nyttig samling. Takk for i dag.